Velkommen igjen til programserien En ny dag av seier. Og det her blir en ny dag av seier for deg og meg. Og vi skal snakke i dag om bønn, og om bønn som forandrer ting. Og dette er jo så vesentlig og så sterkt, dette med troens bønn. Og hvordan du kan forandre på ting og få det du ber om. Og at vi kan faktisk forandre på både familier, våre egne livssituasjoner. Vi kan forandre på nasjoner. Vi kan forandre på alle mulige ting gjennom bønn. Så det gleder jeg meg til å snakke mer om med deg. Og så skal vi først høre noe musikk. Så vær så god. Herre ditt navn, hvor herlig det er. Velkommen tilbake, og vi skal i dag snakke om bønn som får resultater. Hvordan får resultater i bønn? Og vi kjenner det kanskje alle, hvordan vi kan be, ikke sant? Og så får vi noen ganger resultat, vi får noen ganger bønnesvar. Og så er det noen ganger vi synes vi kanskje kan komme inn i en periode hvor vi ikke får så mye bønnesvar. Og så er det interessant å vite liksom, hva er det som gjør at vi kommer inn i denne strømmen da, av å få bønnesvar og be og få bønnesvar. For jeg tror at Gud, og jeg skal vise det ut fra ordet også, at Gud vil alltid vi skal ha bønnesvar. Gud vil alltid vi skal ha seier. Gud vil alltid vi skal få det vi ber om. Men vi må finne tilbake liksom, til troen på dette. Troen på bønn og troen på de forskjellige ting vi ber for også, at Gud vil det. Fordi at ordet sier veldig tydelig i 1. Johannes 5, 5. kapittel og vers, tror det er 14-15, så står det at dette er den frimodige tillit vi har til ham. At når vi ber om noe etter hans vilje, så hører han oss. Og om han hører oss, så vet vi også at vi allerede har det vi har bedt han om. Så
uansett hva vi har bedt om. Så Gud vil altså høre våre bønner, men han vil ikke bare høre våre bønner, men han vil også svare på våre bønner. Det er det grunnleggende. Det er Guds ord, og det er Guds løfter. Fordi du kan si, alle religioner har jo bønn. Buddhister har bønn, muslimer har bønn, New Age har bønn, og liksom, i dag så er det nesten litt sånn populært å si, ja, men jeg liksom, vi husker på folk i bønn, eller vi ber for våre politikere, eller sånn, ikke sant? Men man kanskje ber ikke. Så all religion har bønn, men det er ikke det vi er ute etter. Vi er ute etter bønn som fungerer, som opererer, og som faktisk får resultat, og som får bønnesvar. Og det har Gud lovet oss. Gud har ikke sagt at du skal få, noen ganger så får du bønnesvar, og noen ganger så får du ikke bønnesvar. Og noen ganger så må du vente liksom hele livet. Det er ikke sånn Bibelen er. Bibelen, den forteller oss veldig tydelig at Gud vil høre våre bønner, og at vi skal leve i en stadig forventning om at Gud, han både hører våre bønner, og han svarer våre bønner. Fordi bønn er ikke liksom bare et mantra som vi sender opp til Gud. Liksom. Ja, nå må jeg be litt her, og ha et litt ritual du går igjennom, og så har du bedt det, ja, da har du fått god samvittighet. Liksom. Uff, nå er jeg klar til å gå inn i dagen. Nei, du ber for å få resultat. Og du ber med en overbevisning om at du får resultat. Det er det som gjør bønn moro. Det er det som gjør bønn interessant. Og som et eventyr, vil jeg kalle det. Det å faktisk leve i denne forvissningen om at uansett hva jeg ber om, så lenge jeg holder meg til ordet, så lenge jeg holder meg til hva som er Guds plan og vilje, så får jeg det jeg ber om. Og vi skal gå til ordet. I Matteus 7 så sier Jesus sånn her: «Be, så skal dere få. Let, så skal dere finne. Bank på, så skal det bli lukket opp for dere. For når dere da som er onde vet å gi deres barn gode gaver, hvor mye mer skal da deres far i himmelen gi gode gaver til dem som ber han?» Her er det altså at vi ser at Gud, han er bare god. Han er ikke litt god. Han er ikke god en gang iblant. Han har ikke blåmandager eller dårlige dager. Eller han er ikke lunefull. Gud er god. Ferdig. Og han, på en måte, jo mer du lærer han å kjenne, både gjennom ordet og gjennom bønnen og i erfaringer, så oppdager du at hans godhet har større dybder. Jeg har oppdaget, nå har jeg levd med Gud i, jeg er snart, ja, jeg er 59 da, men så jeg liksom ønsker ikke å snakke for mye om det at jeg nærmer meg 60, men det gjør jeg jo da. Men så jeg har levd med Gud i stort sett alle disse årene, og det er jo fantastisk at man fortsatt oppdager fasetter, dybder i Guds godhet, at Gud er på en måte bedre enn man hadde tenkt. Han har mer godhet, han har mer nåde og barmhjertighet på lager enn det vi hadde erfaring for og tenkte tidligere. Og det oppdager jeg hele tiden da, at Gud er uendelig god. Han er fantastisk god. Og hans kjærlighet til oss er uendelig. Og her så taler han til en skare mennesker. Det er jo bergprekene, så er det mange forskjellige typer mennesker her, både troende, kan du si, og ikke troende, disipler, ikke disipler. Men han sier at selv om dere som er onde, sier han, vet å gi deres barn gode gaver. Og det er klart at når du blir pappa da, eller du blir mamma, så uansett hvor egoistisk du har vært før, så blir du utrolig glad i det her lille barnet, og du blir glad i dem når de vokser opp, og du ønsker egentlig å gjøre alt for dem. Du ønsker å gjøre hva som helst for dem. Du ønsker på en måte å gi dem det beste. Det du selv kanskje hadde lyst på, det gir du til barna, ikke sant? Fordi at du elsker dem så høyt. Det er det naturlige. Det er sånn Gud har lagt det ned i oss. Hvis ikke man er litt forstyrret, eller kommer bort i rus eller sånne ting, så tenker man sånn. Men det at vi naturlige fedre vil gi våre barn gode gaver, det er ingenting i forhold til Guds godhet, sier Jesus. Hvor mye mer skal da ikke deres himmelske far gi dem gode gaver som ber ham?
Og det er utgangspunktet. Vi må forstå at Gud vil vise oss sin godhet, og dybden i hans godhet er mye større enn det vi finner i vårt eget hjerte. Og det vi finner kanskje i våre egne fedre, våre egne mødre, og så videre. De var også begrenset. De ville gi oss det beste, men de var begrenset. Men Guds godhet er ubegrenset. Og den åpenbaringen må vi på en måte leve i hele tiden. Og det er fantastisk å vite at vår far i himmelen både er god, generøs, og elsker faktisk å skjemme bort sine barn. Jeg er bortskjemt barn fra Guds i relasjon med Gud. Han skjemmer meg bort hver dag. Han skjemmer meg bort hver uke, hvert år. Han ønsker å la meg få lov til å være en sånn der spoiled brat, liksom. Jeg husker jo det jeg gikk på videregående, og der kom det noen sånne, hva kaller man det da, sånne bortskjemte barn som, ikke sant, hadde en ny sportsbil, en delvis ny sportsbil de kom med på skolen, ikke sant, og de hadde da sikkert en pappa som var veldig rik, ikke sant, og vi andre, vi ble litt misunnelige, vi kom i vår gamle Amazon, ikke sant, men du vet at på en måte da, så er Gud sånn. Gud er sånn at han spolerer sine barn. Han elsker å skjemme oss bort. Han elsker å gjøre oss så mye godt at vi vender oss til på en måte hvor god han er. Ikke for at vi skal bli egoistiske og selviske og sånn, men for at vi skal bli kanaler for hans godhet, og vi skal bli som vår himmelske far. Fordi at jo mer vi er sammen, den vi er sammen med, så blir vi. Og vi er sammen med vår himmelske far, så blir vi generøse, så blir vi godhjertede, så blir vi liksom, vi blir ikke liksom gjerrig og smaltenkende og egoistiske, vi blir sånn som han. Og det er fantastisk. Vi tenker på den her beretningen da med den fortapte sønnen, som vi kaller det. Det er jo en beretning om to forskjellige sønner. Og begge to, hvis vi ser beretningen fra et perspektiv, så ser vi jo det at begge to hadde faderen gode planer for. Den hjemmeværende sønnen, han var jo der hjemme og liksom jobbet på gården og var trofast mot sin far og prøvde hele tiden å liksom kanskje behage sin far da. Mens denne fortapte sønnen som spolerte alt det han hadde fått, og han krevde sin arv, ikke sant? Og han gikk bort og spolerte og ødslet bort hele sin arv med et utskeiende liv. Og så havnet han til sist hos grisene, et sted hvor han ikke fortjente, eller han fortjente kanskje, men ikke et sted han var kalt til å leve. Og så fant han ut av, jeg har det jo mye bedre hjemme hos min far. Til og med tjenerne har det bedre hjemme hos min far. Og så løp han hjem til sin far, og hans far sto jo hele tiden ute på tunet, og så etter sin sønn, speidet etter sin sønn, og så kommer han, og da løper hans far han i møte, og omfavner han, og gir han en ring på fingeren, og han gir han en ny kledning, og han gir han en fest, og han feirer at han som var død, han har blitt levende, han som var borte, han har kommet tilbake hjem igjen. Og det som skjer med den hjemmeværende sønnen, det er jo at han blir misunnelig på denne fortapte sønnen, for han synes ikke han hadde fortjent det. Han synes ikke han hadde gjort noe som hadde fortjent noe som helst. Og så ble han liksom bare plutselig beriket med all denne her kjærligheten fra faderen. Men da sier jo faderen noe veldig vesentlig. Og han sier det at du er jo alltid hos meg, og alt mitt er ditt. Ikke sant? Med indikert at du har jo egentlig ikke skjønt det. Du eldste sønn, du har egentlig ikke skjønt det. Alt dette her som du går og er midt iblant, alt dette tilhører jo deg. Og du kan jo leve i velsignelse hver eneste dag, og du kan når som helst invitere dine venner og holde, ha en feiring. Fordi at jeg holder ingenting tilbake. Og sånn er Gud. Gud holder ingenting tilbake fra oss. Og enten vi er litt sånn hjemmeværende, litt sånn kanskje litt misunnelige, kanskje litt sånn religiøse, eller vi er den der som har kommet snublet bort i alt mulig elendighet du kan tenke deg, og som har prøvd alt mulig i livet, som ikke man skulle ha prøvd.
og så komme tilbake til Faderen og oppleve hans store nåde og barmhjertighet, så er Gud den samme. Gud har den samme godhet og samme kjærlighet for både de religiøse, eller de som har vært kristne hele livet, da, og de som har vært ut på livet og prøvd alt mulig og kanskje blitt ødelagt av synden. Men Gud vil opprette oss. Han vil gjenopprette oss fullstendig. Så det er et bilde på Guds hjerte og Guds godhet. Og jeg elsker Markus 11, 23. Der står det jo, og jeg liker da den gamle oversettelsen. Den her er faktisk ikke gammel nok. Men den gamle 1930, der står det sånn at alt det dere ber om i bønnen og begjærer, står det, tro at du har fått det, så skal du få det. Og det er to ting som er spesielt i den oversettelsen, og det er at vi begjærer. Du kan si at bønn er mer enn bare et ønske. Det kunne vært kjekt, Gud, hvis du svarte på denne bønnen, men om det ikke blir noe, så er jeg helt grei med det også. Det er ikke sånn du ber. Du ber med en desperat lengsel, en pågåenhet, en djervhet imot Gud, hvor du bare sier, Gud, jeg må ha bønnesvar. Jeg bare må ha denne jobben, eller jeg bare må ha den ikke sant, kona som du da har sett ut du vil gifte deg med, eller det du liksom har bedt om, og så får du det du har bedt om. Amen. Hvis du virkelig ber om en begjærer, fordi begjær er ikke et negativt ord. Vi tenker kanskje på det som noe negativt, men egentlig et nøytralt ord. For du kan begjære sjelers frelse. Du kan begjære nasjoners forvandling. Du kan begjære noe negativt, men du kan også begjære noe positivt. Og det Bibelen sier er at når du ber, tro at du har fått det, så skal du få det. Så bønnen er en tillitsfull forventning om at jeg får det jeg ber om, og jeg får det når jeg ber. Jeg får det ikke når det manifesterer seg noen uker eller noen dager senere, men jeg tar imot det nå. Fordi tro, det er nå. Det er veldig viktig. Troen, det er å komme til Gud fordi at Gud er nå. Og Gud vil svare på vår bønn nå. Så jeg tar imot bønnesvaret her og nå. Så blir jeg noen ganger strukket i min tro og tålmodighet. Men jeg må ta imot bønnesvaret nå. Jeg lærte noe av dette her med å be og begjære og så videre. Som en ung tenåring, så begynte jeg, visste ikke hva jeg var kalt til. Jeg visste ikke at jeg var kalt til å være misjonær i begynnelsen av tenåren i hvert fall. Men så begynte jeg å liksom se i mitt bønneliv, så jeg liksom bilder på innsiden. Liksom. Jeg så liksom film på innsiden av skarer med mennesker. Brune, sorte, hvite. Og liksom, jeg så meg selv preke til dem. Og dette var jo selvfølgelig Gud som kalte meg, og Gud som la ned denne drømmen i meg, ikke sant? Fordi Gud, han er en Gud som kommuniserer gjennom drømmer. Han kommuniserer gjennom bilder og lengsler og så videre. Men jeg slo det litt bort i begynnelsen, fordi jeg tenkte, det her er jo bare storhetsvanvidd. Jeg er jo ikke noen stor predikant, og jeg kommer ikke fra noen predikantslekt sånn sett. Så jeg bare tenkte, nei, det her er for stort. Og så tenkte jeg, vet du hva, Gud, du kan ikke gi det her til meg. Men så begynte Gud å instruere meg hvordan jeg kunne vite hva som var Guds vilje. Og så lærte jeg det da gjennom ordet, fordi du må alltid basere din tro på ordet. Så jeg det, at djevelen, han er jo bare ond. Han vil ikke at noen skal bli frelst. Han vil ikke at noen skal høre evangeliet. Så at jeg skulle ut på misjonsmarken og forkynne evangeliet, det var jo ikke hans interesse. Djevelen var jo ikke interessert i det, så det kom i hvert fall ikke fra djevelen. Så jeg, Paulus sier at i meg selv er det intet godt. Så i meg, liksom, i mitt kjød, i meg, så var det heller ikke noen interesse av at mennesker skulle bli frelst, og at jeg skulle gi mitt liv til Gud på den måten der. Så jeg så plutselig, dette må jo komme fra Gud. Gud viste meg det gjennom ordet. Fordi det er Gud som vil at alle mennesker skal bli frelst og komme til sannhetserkjennelse. Det er Gud som vil at mennesker skal bli frelst. Så dette hadde han lagt ned i meg. Så
du kan frimodig drømme og tenke og fantasere tanker som er i linje med Guds plan og Guds vilje, som er i linje med ordet. Så det er veldig viktig for oss å kjenne til Guds ord. Så skal vi se, og jeg ser vi har ikke så mye tid igjen, men hvis vi hadde gått inn i Johannes 15 for eksempel, så står det der i vers 7b, så skal dere få, let så skal dere finne, bank på så skal det bli lukket opp for dere. For hver den som ber han får, og den som leter han finner, og den som banker på skal det bli lukket opp for. Så Gud vil at vi skal be, og at vi skal søke han, og vi skal banke, og så skal det bli åpnet opp for oss. Dette skal vi snakke mer om neste gang, og hvordan vi får resultater i bønn, og hvordan vi får endret ting gjennom bønn. Fordi Gud vil at vi skal ha et effektivt bønneliv, et bønneliv som fungerer og opererer. Så Gud velsigne deg, ha en fortsatt god dag, og Gud være med deg i ditt bønneliv. Gud velsigne deg i Jesu navn. Hands on the hands.